Et jentebarn til verden kom med roserøde skinn, og alle hjerter frydes med salutt og sukkerspinn. Mens dine barn er friske barn og klatrer på ditt fang, blir dette barnet sliten av å krype litt grann. Hun vokser muskler, minker, hun må stadig takke nei til vennetur og firmatur, så klart at hun blir lei. Vil du sagt nei?